kveld. Mitt navn er Jørgen Flamme Borsen, og jeg kommer fra Bergen. Litt sånn problematisk. Født i Bergen, vokst opp der en stund, flyttet til Sandnes, bodde der en stund, og så er jeg sånn halvveis høyrelending også, så jeg blir på en måte resten av et barn, hvis du ser det på en måte. Men det er ikke det som er hovedpunkt nå. Det neste stykket vi skal spille, det er en åra fra et større symfonisk suite, som er skrevet av Jacques Press. Dette er da en ringdans fra Balkan, det området der, og de er veldig glad i å danse og feire. Og det kan man høre i dette stykket veldig godt, og det stykket heter Wedding Dance. Thank you.